Jeg heter Ellinor, jeg er 19 år gammel og jeg går på Harstad Folkehøgskole. Jeg valgte å begynne her fordi skolen virker veldig artig å gå på, og jeg synes Harstad er en veldig fin by, men mest av alt fordi jeg har mye historie her. For det første så bor bestemoren min her, og jeg har tilbringt mange somre med henne og hørt henne fortelle historier. Hun har fortalt meg flere historier om faren hennes og da min oldefar, Nikolai. Han jobber faktisk ikke så langt unna herfra, i en fangeleir for russiske fanger som en kokk, og i flyktningsleiren for folk fra Finnmark. Det var faktisk i den flyktningsleiren at han møtte kvinnen han kom til å gifte seg med. Hun og alle andre i Finnmark måtte jo flykte, og noen endte opp i Harstad, og Harstad-væringene var ikke så fornøyd med det, så det var flere som sa at de godt bare kunne pelle seg tilbake dit de kom fra. Jeg liker å tenke at oldemor falt for oldefar fordi han faktisk behandlet flyktningene med snillhet. Og han var også kjent som en artig kar som kunne få hvem som helst til å flire, til og med tyskerne. Jeg rakk aldri å møte Nikolai, men han lever videre gjennom historien som bestemor forteller meg, og oppskriftene som han har ført videre som jeg bestemor av og til prøver å lage sammen. En annen morsom som tilknytning jeg har til oldefar, var noe jeg oppdaget på folkehøyskolen når jeg møtte en jente som heter Kåra. Hun er halvt russisk og halvt syrisk, og hun kom til Norge som flyktning. Og hun fortalte meg at oldefaren hennes, Gregor, faktisk døde i samme leir som oldefaren min jobbet i. Og jeg kjente navnet med en gang, fordi bestemor fortalte meg en historie om en fange som het Gregor, og at oldefar og en tysk vakt hjalp han med å få ut dagboka hans når han lå på dødsleiet. Jeg vet ikke om dagboka kom dit Gregor ønsket han skulle, men jeg og Kåre har blitt mye nærmere hverandre etter vi fant ut av den usannsynlige forbindelsen vår. Her om dagen så vi også et nylig nordlys som danset over hele himmelen, men som brant spesielt kraftig over folkehøyskolen og ruinene etter fangeleiren.